I 125 år har folk langs kysten ventet. Man har ventet på små og store gleder. På ting, folk, mat og post. Man har ventet på en lysere tid. Og aldri ventet for jævlig. Man har visst at forsyningen kommer, selv når man har suttet inne og ventet på bedre vær. Iblant har vi ventet på noen vi har savnet, og så har vi ventet på å komme hjem. Til alle dere langs kysten som har ventet, fra oss som alltid har kommet.